ikke for meg. Ja. Det er endeløse telefoner. Ja, nå koker det. Det gjør det. Så nå var det varsel. Kom til sminka. Men det virker veldig rolig egentlig. Er alt på plass? Ja, det virker sånn. Vi har nå foreslått innkjøringen her, og nå er jeg de 37 startende spannene på 650 klar. Har du fått prate med en ørn til å kjøre han? Ja, men så vidt. Jeg har kommet ut i gata her nå, så jeg har måttet tenne på et bål inn i kaffesugegården her, men jeg skal ta min runde nå og prate litt med han før han kjører ut. Du har ikke røkket og gjort det opp noe sånn overblikk over sin stemning å løpe og sa før start? Virker jeg glad og fornøyd? Det virker veldig rolig, veldig avslappet. Vi skinner jo en kamp med sola her. Det er jo en helt magisk dag å kunne starte femløpet på det. Ja, du kan ikke be om noe bedre forhold enn det her, både i løypa og værmessig. Nei, det her er helt optimalt. Helt optimalt. Fær vi gang første spannet klokka 10? Klokka 10.00 går det første spannet ut. Og da er det jo 2 minutter startintervall, da. Så da rekker jeg med logistikkgutta, og forsvarets nivåfolk har kjørt ATV-en og fått sikret spannet godt inn på til starten her. Men hvordan er det for daglig leder å se det første spannet gå ut? Ja, altså nå kan ikke jeg gjøre noe mer. Det er jo sterke følelser i kirka i går kveld. Det må jeg si, jeg innrømmer det. Sjælen og øynene mine blir så blaut som de ble da. Så jeg ble rett og slett berørt og betatt av så mye folk. Altså det var bare en helt magisk opplevelse. Og nå når vi har alle gode forhold, alt med oss her, og her er det veldig droende, og det er kråk. Så det rører seg nå. Du må ha lykke til. Jeg rekner med det er en god følelse når det aller første spannet legger ut. Ja, det gjør det. Det skal bli veldig spennende å heie dem ut. Så jeg får bare håpe de tar godt være på hundene, og det gjør de helt sikkert.